Kjære alle sammen, velkommen til Litteraturhuset og til Stiftelsen Fritt Ord sitt arrangement Islam i Norge, unge stemmer om ytringsfrihet, identitet, likestilling og aksept for tro. I Fritt Ord så vi jo så heldige å støtte stort antall prosjekter hvert eneste år som har med islam å gjøre på en eller annen måte. Seminarer, debatter, bøker, dokumentarfilmer og så videre. I Norge og også litt internasjonalt. Men i fjor fikk styret i stiftelsen Fritt Ord en idé om å gjøre noe litt annerledes, nemlig å prøve å samle på ett sted til en tid norske muslimer fra mange ulike miljøer og av ulike avskygninger og tilhørigheter og meninger. Og ulike trosaspekter. Få norske muslimer på bred basis til å diskutere og snakke sammen på ett sted. Det skjer ikke så mange steder i det norske samfunnet i dag, for å si det mildt. Og så ville vi se hva dette kunne føre til. Og det har vært to slike forummøter hittil med gode samtaler og intense diskusjoner, og et av resultatene av prosjektet hittil er dette åpne offentlige samtale- og diskusjonsmøte i kveld. Og velkommen til alle som her igjen. Vi skal være her i to timer. Vi skal blant annet få høre oss om et ytterligere resultat av dette prosjektet, nemlig Retrievers kartlegging av mediedekningen av islam og muslimer i Norge. Takk til Retriever for å ha gjennomført det prosjektet. Det resulterte også i et stort debattinnlegg i Aftenposten på fredag som var. Nå får vi en litt lengre versjon, og den fulle versjonen av kartleggingen finnes også på blant annet Fritt Ords nettsider. Men det nok fra meg. Da skal jeg gi ordet til Jarmar Wolasmal, som har ledet samtalene og diskusjonene i Islamforumet det siste halve året. Han er til daglig nyhetsanker i TV 2. Og lykke til med å lede interessante samtaler nå, og velkommen. Takk skal du ha, Knut Olav. Utrolig hyggelig at så mange har tatt turen hit i finværet. Det veldig, veldig hyggelig å se, men kanskje ikke så rart, for vi vet at det noen som engasjerer det norske samfunnet, så det islam og muslimer. Det skal dere straks få se i denne Retriever-undersøkelsen. Jeg vil starte med å ønske alle en riktig god ramadan. Fastemåneden i gang. Det på sin plass å ønske alle som faster og ikke faster en riktig god ramadan. Og en liten sånn heads up hvis sidemannen din er litt sånn glassaktig i blikket og litt sånn litt ut av det og ikke helt online, så ikke vær bekymret. Det bare fordi de har fastet siden 3:30 i dag morges. Vi har et smekkfullt og spennende program for dere i kveld. Vi har fått med oss unge muslimske samfunnsdebattanter, smarte folk som vil engasjere dere med kloke tanker og meninger. Ta vel imot kveldens panel. Marian Hussein, leder for etnisk likestillingsutvalg i SV. Mina Adampour, spaltist i Aftenposten. Said Misam Hussein, student og medlem av Minareten. Og Ayosha Awan, student fra ICC Ungdom. Panelet vårt i kveld. I tillegg til panelet har vi fått med oss innledere som skal sparke i gang hver sin debatt som vi tar videre med panelet vårt. Vi skal debattere pressens dekning av islam og muslimer. Vi journalister ute etter å ta muslimer? Eller muslimer hårsåret for kritikk, noen av spørsmålene vi skal snakke om. Vi skal også innom skamkulturen som rammer spesielt enkelte muslimske jenter, og sist men ikke minst hvilken plass religionen og islam bør ha i norsk offentlighet. Aller først en medieanalyse fra byrået Retriever, som har kartlagt pressens dekning av islam og muslimer i 2016. Her det noen overraskelser for mange, tror jeg. Ta vel imot en viseadministrerende direktør i Retriever, Kristina Nilsen.
Hei. Da Fritt Ordet tok kontakt med Retriever, så var det for å få en oversikt over mediedekningen av islam og muslimer. Fritt Ord lurte på, for det første, har det blitt mer mediedekning av temaet I det siste, de siste årene? Stiftelsen lurte på om det mange aktører som kommer til ordet, eller om det bare noen personer som får dominere. Og stiftelsen lurte også på hvilke temaer, sånn overordnet sett, som dominerer mediedekningen. Så det har vi tatt for oss. Retriever et nordisk selskap. Vi har kontorer I Oslo, Stockholm, Göteborg, Helsinki, København. Og analyseavdelingen vår består av 50 medieanalytikere, så Retriever det dominerende selskapet på dette området. Og vi spesialisert på medieovervåking og medieanalyse. Dette her teamet som har jobbet med denne analysen, og det jeg skal gjøre nå at jeg bare I løpet av noen minutter skal fortelle dere om hovedfunnene I medieanalysen vår. Aller først litt om den metoden vi har benyttet. Analysen som vi presenterer I dag ganske omfattende. Den på 30 sider, så jeg skal bare pirke litt I overflaten av de funnene vi har gjort. Dere som har lyst til å lese hele finner den som sagt på Fritt Ords nettsider. Og da går det også an å fordype seg I noe av det jeg nevner, hvis man spesielt interessert I noe. Analysen består av to deler. Det en kvantitativ del som tar for seg all medieomtalen av islam og muslimer I Norge I løpet av 2016. Retriever overvåker både redaksjonelle medier og sosiale medier, men her det redaksjonelle medier vi har tatt for oss. Så analysen dekker papiraviser, nettaviser, fjernsyn og radio. Og den kvantitative delen en dataanalyse hvor vi ser på de store linjene, hvor mye medieomtale det og hvordan det har endret seg de siste årene. Og den kvalitative delen baserer seg på en mer sånn dyptgående gjennomgang. Så der har vi tatt utgangspunkt I et representativt utvalg medieoppslag. Det 1000 oppslag som vi da har lest manuelt, så da sitter vi og leser gjennom hver tekst og kategoriserer den, eller koder det som det heter, på ulike variabler. Så da ser vi på for eksempel hvilket tema det. Handler det om integrering? Handler det om religionspraksis? Handler det om kriminalitet? Handler det om ramadan? Og så videre. Og så ser vi på hvilke aktører som uttaler seg. Hvem det som blir intervjuet? Det en imam? Det en vanlig mann I gata? Det en typisk samfunnsdebattant? Det et barn? Og så videre. Og da kan vi krysskoble det. Vi har også sett på da, hvordan omtales muslimer. Det som gruppe? Det sånn muslimer gjør sånn? Eller det mer med et individbasert perspektiv? Noe av det viktigste vi finner da, det at medieomtalen av islam og muslimer massiv. Og det kom jo ikke som en overraskelse. Men vi synes det var interessant å se hvor massivt det faktisk Antageligvis så det tema som mest omtalt I norske medier I det hele tatt. Det litt farlig å være bestant, men vi finner ikke noe annet tema vi som så mye omtalt. Faktisk det sånn at det var mer mediedekning av islam og muslimer I 2016 enn det var om både Donald Trump, Brexit og oljeprisen til sammen. Så det var 55 000 norske medieoppslag om islam og muslimer I 2016. Og da sier det seg selv at måten norske medier forvalter all den spalteplassen på har enorm betydning. Det vi finner sånn overordnet sett når det gjelder temaer, at det kjempemye utenriksdekning. Halvparten av dekningen handler om forhold I utlandet, enten debatt utenfor Norge eller hendelser, nyhetshendelser. Og krigen I Syria står veldig sentralt her. Vi finner at 60% av medieomtalen handler om terror, IS, fremmedkriger og radikal islam. Og der har vi sett på også I hvilken grad pressen utøver en konsekvent begrepsbruk, som vi kaller det da. Og da har vi sett på, det sånn at man blander sammen muslimer og islamister for eksempel? Og det finner vi ikke. Det ytterst sjeldent at norske medier skriver for eksempel at en muslim utførte en terrordåd. Det tvert imot sånn at norske medier veldig nøye på å avgrense islamister fra muslimer. Så man blander ikke sammen de begrepene.
Men vi peker på at allikevel så medieomtalen så massiv. Det så mange tusen medieoppslag der både terror og islam nevnt. Så man står i fare for at det her påvirker eller kan påvirke en del menneskers assosiasjoner til islam som religion. Vi sier ikke at mediene nødvendigvis gjør noe feil her, vi bare påpeker at det finnes en mulighet for at det kan bli assosiert. Og der tenker jo vi at det handler mye om å være reflektert, at man må snakke om det som en fare, da. Men så har vi som sagt også sett på hvilke stemmer som kommer til ordet, og vi ser noen sånn hovedspor i og med at det så masse omtale av muslimer og islam, så det også mange ulike temaer og liksom ulike debattspor i dekninga. Og et spor, det den debatten som ofte kalles for islamdebatten, som der muslimer selv sitter i føresetet og debatterer hva det det vil si å være muslim i Norge i dag. Hvordan bør en muslim leve? Det mulig å ha en liberal tilnærming? Hvor går grensa? Og hvordan skal muslimer og nordmenn leve side om side? Det jo noe av det som debatteres i den såkalte islamdebatten. Og det vi finner her at kvinner har en like tydelig stemme som menn i den diskusjonen. Og det tenker jeg et viktig funn. Det viktig å kjenne til. Vi vet fra annen forskning og Retrievers andre undersøkelser og analyser at kvinner litt underrepresentert i det norske mediebildet helt generelt. Vi vet for eksempel fra en viktig undersøkelse i 2015 at ca. 25% av intervjuobjektene i norske medier kvinner. Så til tross for at kvinner utgjør ca. Halvparten av befolkningen, så blir man intervjuet mye sjeldnere. Så kvinner underrepresentert, men i denne diskusjonen ikke kvinner noe mer underrepresentert enn ellers. Det imidlertid sånn at menn i større grad enn kvinner representerer institusjoner enn det kvinner gjør. Menn representerer oftere trossamfunn, politiske partier og så videre, mens kvinner i større grad representerer seg selv. Bare som en samfunnsdebattant, som i kraft av sitt eget navn. Det også sånn at de verdikonservative kvinnene nærmest fraværende i debatten. Men allikevel så konkluderer vi med at mange ulike stemmer kommer til ordet. Det et mangfoldig uttrykk når man ser på hvem som snakker om islam, og når muslimer snakker om sin egen religion, så det ikke en ensartet framstilling. Det mange ulike perspektiver som bringes til torgs. Men så den selvfølgelig, som dere vet, en del islamkritiske omtale. Og som jeg nevnte, så det så mye omtale der terror nevnes i samme omtale som muslimer. Selv om mediene nøye på begrepsbruken, så sa jeg at det finnes en fare for en sammenblanding, og det ser vi litt i en del av leserinnleggene. Det gjør vi. De krasseste leserinnleggene skrevet av etnisk norske menn. Kanskje ikke overraskende, men vi dokumenterer det i den analysen her. Så det sånn at den typen medieomtale, den får ikke stå uimotsagt. Tvert imot det sånn at det nesten mer leserinnlegg med kritikk av islamkritikken enn det islamkritikk i utgangspunktet. Så både muslimer og ikke-muslimer tar til motmelde mot den typen islamkritikk. Men dette et hjørne av samfunnsdebatten som det ganske krevende å være i. Det et krasst språk, det en tilspisset tone, og det veldig ulike verdensbilder. Man ikke enig om hva man uenig om, man ikke enig om hvilke begreper man skal bruke, sånn at det veldig mange ting som debatteres samtidig. Men vår undersøkelse viser at vi fortsatt har en felles offentlighet i Norge. Som sagt så det ulike spor i mediedekninga, og det understreker jo nettopp det at debatten foregår i offentligheten. Det fortsatt viktig det som blir sagt i offentligheten, og mediene utgjør en viktig debattarena i samfunnet vårt. Og det gjør det mulig å føre en samtale om grunnleggende verdier. Det viktig for samfunnet vårt, fordi vi da har muligheten til å bidra til utvikling, bidra til dialog og ta samfunnet vårt videre på viktige områder. Men den felles offentligheten under press.
Det presset det øves ved at enkelte aktører forsøker å kneble andre, enten på helt utilbørlig vis ved at man kommer med drapstrusler for eksempel. Det det sikkert noen av de som til stede I dag som har opplevd. Og det presset utøves også ved at man forsøker å begrense andres ytringsrom ved å forsøke å påvirke mediene til å sette en til å være strengere da med hva som skal være lov til å si eller å utøve redaktøransvaret sitt på en annen måte. Det presset det utøves også ved at mer av debatten flyttes over I sosiale medier sånn at debatten foregår I lukka rom der ikke alle har tilgang eller at debatten foregår I ekkokamre der det ikke finnes meningsmotstand og da blir det ikke en reell debatt så vi må oppmuntre alle som ønsker det til å delta I debatten og de som gjør det stiller seg I en sårbar situasjon så dem må vi støtte og de tradisjonelle mediene må oppfordres til å legge til rette for godt ytringsklima. Takk skal du ha, Kristina. Da kan du slå deg ned her hos oss. '55 000 oppslag. Større interesse enn Donald Trump, boligmarkedet og hva var det? Oljeprisen. Oljeprisen til sammen. Og Brexit til sammen. Ja, det helt utrolig. Ok, kanskje ikke så rart som vi var inne på innledningsvis. Det bor mellom 200 og 250 000 muslimer I Norge. Det utgjør under 5% av befolkningen. Likevel så får man over 50 000 oppslag. Har dere gjort dere noen tanker om hvorfor det så enorm interesse for islam og muslimer? Ja, som sagt så det en viktig grunn at det veldig mye utenriksdekning. Så cirka halvparten av de 55 000 medieoppslagene handler jo om situasjonen I resten av verden. Og da det naturlig at norske medier dekker helt vesentlige sider ved verdenssamfunnet da, og konkrete nyhetshendelser der islam og muslimer står sentralt, for eksempel krigen I Syria. Men fortsatt så står vi jo, fortsatt jo spørsmålet ditt veldig relevant, fordi vi står jo igjen med mange, mange tusen medieoppslag med islamdebatt her I Norge, og om innenriksforhold. Og jeg tenker at en helt sånn overordnet forklaring på det at det norske samfunnet har gjennomgått en enorm endring. I etterkrigstida har vi gått fra å være et veldig homogent samfunn, der kjernefamilien var den riktige måten å leve på, og kristendommen var den eneste religionen, og homofili var forbudt. Og på ganske kort tid gått til å være et helt annet type samfunn, et pluralistisk samfunn, med mange ulike religioner og ulike måter å leve på. Og det skaper jo noen konfliktlinjer og skaper et behov for forklaring. Og den forklaringen får vi jo I stor grad gjennom mediene, og det er en kanal for å forstå det samfunnet vi lever I. Så jeg tenker at det helt riktig at mediene legger til rette for debatt og beskriver et sånt type samfunn. Og islam står jo veldig sentralt. Islam representerer på mange måter det nye I det samfunnet. Og det treffer jo medienes nyhetskriterier. Da. Så jeg tenker at det viktig. La oss høre med panelet vårt. Hvordan oppleves den massive omtalen islam og muslimer for? La oss ta en kjapp runde, Marian. Altså, jeg tenker jo primært at det jo en stor utfordring at vi ikke klarer å snakke mye om altså levekårsforskjeller, at vi ikke klarer å snakke om hvordan jeg som en kvinne I offentlig sektor har det på jobb. Altså det veldig mange andre grunnleggende ting I livet mitt som mye viktigere enn tørkle jeg har på meg og hvilket verdisyn jeg har. For det veldig sjelden at det hindrer meg I mitt daglige virke. Og det veldig sjelden at det egentlig noe å snakke om I den sfæren jeg beveger meg I det daglige. Men samtidig så det noe som bekymrer meg hvis jeg ute en eller annen plass hvor jeg ikke føler meg trygg. Fordi I det siste så jo også kvinner som bærer tørkle mer utsatt for en del ubekvem ord og hatkriminalitet I Europa. Og det jo noe jeg ganske bevisst på som kvinne. Men det jo jeg bevisst på som kvinne uansett hvor jeg ferdes, fordi vold mot kvinner så utpreget. Så jeg veldig sånn overrasket over at
altså prosentandelen av mediedekning mitt tørkle får da, eller mitt verdisyn får I forhold til alle de andre utfordringene jeg som kvinne opplever I det daglige. Mina, du overrasket over at det har vært 55 000 oppslag om islam og muslimer I 2016? Egentlig ikke. Retriever hadde en annen analyse I 2009, og da var det 77 000 oppslag, så det har vært en nedgang. Men det interessante, synes jeg, litt den internaliseringen muslimer, subjektivt mener jeg det, gjør av den medieoppmerksomheten, som på mange måter en stor honnør, altså det en stor interesse for muslimer, så man må jo liksom takke og bukke for det, og så skjønner man at det et større fokus på enhver handling man nesten foretar seg. Men med internalisering så mener jeg, altså vi kan ha oppslag om for eksempel kvinnevold I, som Maria nevner I India, og voldtekt av kvinner, og mangel på rettssikkerhet for kvinner I et land som India. Men jeg leser ikke noen norske hinduer skriver en kronikk om at jeg tar avstand fra det som skjer. Det ikke greit. Det skal vi på en måte jobbe med. Men herregud, det en eller annen muslim som har gjort et eller annet merkelig et eller annet sted I verden, så kan du banne på at det blir en kronikk her I Norge på det. Og det bare sånn, ja, jeg tar avstand fra det. Det skikkelig uff. Og det synes jeg fascinerende, fordi jeg tror det også en respons fra den norske muslimske befolkningen sin side på det massive fokuset. At vi også nå bare pumper inn kronikker hvor hele vår entitet bare blir islam og muslimer. Og det synes jeg på mange måter synd, for det tar også plassen for veldig mange andre viktige temaer. Men føler dere at dere blir stilt til ansvar for det terrorister gjør I islams navn? Nå sier jo forskerne her at de ser jo at det et skille mellom medienes fokus på de som utøver vold da, innforstått en islamist og muslimer, men jeg ikke sikker på at befolkningen forstår at det to forskjellige størrelser. Og der mener jeg at media og akademias begrepskonstruksjoner, som jeg også har nevnt et par ganger I ganske mange år nå, med på å danne den assosiasjonen som retriver også her inne på, fordi man vet at prinsippet om kontinuitet tilsier at dersom to hendelser opptrer på samme tid mange nok ganger, så kan du ikke noe for at mottakeren vil assosiere de to tingene sammen. Så på mange måter så vil jeg faktisk hevde at Breivik og kommentarfeltet faktisk har rett når de skriver at islam en totalitær ideologi, fordi det vi som med på å benytte oss av en begrepskonstruksjon som kobler de to tingene nettopp sammen. Og der har vi den kristne Edvard Said som gjorde noe eminent da han underslo hvordan orientalismen har vært med gjennom akademia, gjennom kultur, gjennom medier på å portrettere andre mennesker som annerledes. Og jeg tror på mange måter at selv om muslimer langt på nær ikke har opplevd hva jøder, homofile, sigøynere har opplevd I europeisk historie eller internasjonal, allikevel veldig nær på å bli den konstruerte, den andre. Misam, ta oss litt inn I livet til en ung norsk muslim. Skrive så voldsomt mye om din tro, om din identitet. Hvordan oppleves det? Skal vi se, kan du høre meg? Ja. Vel, for en som studerer midtøststudium arabisk, så det fint, fordi det har jeg noe å leve etter studiet. Men det jo også ikke bare sånn sett negativt, med tanke på at ja, det mye stigma, det et tøft debattmiljø, og det veldig mye hardt å tråkke I, men jeg tenker også det positivt at muslimer, da, veldig mange muslimske skribenter, der ute, tar de debattene og tør faktisk å skrive innlegg til tross for all den hetsen de møter på. Fordi som Mina sa, og jeg kan også stille meg bak mye av den kritikken, men det også snakk om at det veldig viktig da, for muslimer å kunne være der ute og ta eierskap til en debatt som ofte har vært altså man blir ofte pratet om, men veldig lite med. Og det veldig viktig at muslimer tør å skrive og ta del og være en del av den statistikken. Fordi ofte så man litt redd for å tråkke ut I det offentlige. Man litt redd for å skrive, man litt redd for å sverte sin egen religion eller sverte sin egen familie ved å skrive et litt krasst innlegg. Men jeg tror faktisk at hvis man tør å vise det fram I offentligheten, så viser man at når man alltid snakker om at det 1,6 milliarder muslimer,
så det faktisk 1,6 milliarder mennesker som sitter med veldig mange ulike oppfatninger, og som kan gjøre religion til noe veldig subjektivt for seg selv. Og da det viktig at man får fram de meningene også. Mm. Og det viser jo denne Retriever-undersøkelsen akkurat. Mangfoldet blant muslimer kommer godt nok frem. Filtermedia fikk støtte fra Fritt Ord, og da gjennomførte de en islamundersøkelse som viser at 36% synes det har blitt vanskeligere å være muslim i Norge de siste 10 årene. Og Jusha opplever, kjenner du deg igjen i det? Har det blitt vanskeligere å være muslim? Jeg kan starte med å si at de synlige muslimene i media ikke representerer majoriteten av muslimene i Norge. Det overkant av 200 000 muslimer i Norge som kommer fra Indonesia og hele veien til Marokko. Og det tar da med seg språk og tradisjon og kulturer, og da har de også en ulik religionsforståelse. Så når man sier at du spurte om det er vanskelig å være muslim i Norge, så vil jeg også si at altså for meg så er det ikke vanskelig å være muslim i Norge. Jeg føler ikke det samme presset som veldig mange andre føler. Fordi jeg kjenner meg ikke igjen i veldig mange samfunnsdebatter når de sier at kvinner eller jenter med hijab har blitt indoktrinert fra de var barn til å tenke at du er bare ren når du bruker hijab, og du er bare som innpakket godteri. Jeg har aldri hørt det begrepet vi brukte i mitt hjem. Så vi må på en måte sette debatten i lys av at vi forstår den forskjellig. Jeg forstår ikke islam på samme måte som veldig ofte de med muslimene som kommer i media forstår den. En del muslimer som jeg personlig snakker med er overbevist om at vi journalister, pressen er ute etter å ta dem, at vi driver en heksejakt på muslimer. Vi har en agenda med vår islamdekning. Dere ler godt nå. Opplever dere det slik? Nei, men samtidig så er det noe med at sier jeg noe for å komme på, så er det jo veldig lett å komme på som en kvinne med hijab, hvis jeg skal mene noe om om islam eller om muslimer, altså hvis jeg sier at ja, nei, broren min tvinger meg, altså det er så lett å komme på som kvinne med hijab med sånne store bokstaver, hvis jeg skal... Du vet hva du må si for å få oppslag. Ja, men som bydelspolitiker så er det kjempevanskelig å komme på. Så det er noe med at islam er veldig inn, det er veldig sexy, det selger godt. Og det kan man jo bruke til det man er, til det det er, men samtidig så vil jeg jo ha utfordret de som mener at journalister er veldig ute etter de, og så videre og så videre, for det handler jo også om en kulturendring, altså veldig mange av de landene veldig mange muslimer i Norge har bakgrunn fra, der er det ikke et offentlig ordskifte hvor du må stå til ansvar for resten av befolkningen, og dermed så kan jo de føler seg at de er i aktsett mer, men det tenker jeg jo handler mer om den organisasjonen, eller altså hvis du er i posisjon og har en maktposisjon, enten det skulle ha vært en religiøs, altså en moské eller en altså IRN eller hvem enn det skulle vært da. De er i posisjon, og dermed så må man forvente en del dekning. Man må forvente å bli ettergått i sømmene. Da kan man ikke innha en sånn Donald Trump-holdning om at de er bare ute etter meg, og jeg vil ikke prate med de, jeg vil heller twittre. Altså, det går ikke. Et eller annet sted setter man jo grensen, og den grensen er på en måte at her er det... Her lever vi i et samfunn hvor man må faktisk snakke åpent og ha disse åpne debattene. Men jeg er jo mer kritisk til at vi ansvarliggjør unge muslimer på en helt annen måte. Altså, jeg vil ikke at unge muslimer skal føle at de må være skribenter og skrive debattinnlegg side opp og side ned og være med å forsvare. For da reduserer du identiteten deres til kun en ung muslim i Norge. Det er det de er, og de er på defensiven, og de skal være på hele tiden. Da blir jeg ikke en sosialarbeider, eller da blir jeg ikke en småbarnsmor, jeg blir ikke en bydelspolitiker. Hvis det alltid, altså jeg har vært en del av de kommentarfeltene, og du får jo, altså du får jo, hvis du ikke allerede er predisponert for å
ha en psykisk lidelse, så får du jo det av det kommentarfeltet og følge med i den debatten. Så man må jo lære seg å ta avstand og lære seg å ta vare på seg selv. Men har alle et så nyansert syn på pressens dekning av islam som det du har, Marian? Det jo mange i det muslimske miljøet som fort inntar offerrollen og mener at media driver heksejakt på dem. Det ikke det? Det kommer an på hvor du altså hvem du henvender deg til da. Mm. Om det den vanlige altså om det en person som klarer å lese mediebildet bredt eller om det en som melder seg bare på når det om islam og ellers følger med Al Jazeera Arabia liksom. Det forskjell. Ja. Mina? Jeg tenker at det som litt viktig å se på også medienes format eller hvilke arbeidsvilkår de har. Fordi man beveger seg mot mer sånn profittbasert, mindre subsidiert. Jeg vet ikke hvordan man skal løse det, det en stor debatt i seg selv i Norge. Men de avhengige av klikk og annonsinntekter. Papiravisene dør, ikke sant? Mer foregår på internett. Og NRK hadde nå et oppslag for et par år siden hvor de sa at de topp tre temaene, og det bevises jo også til det her i dag, som genererer klikk, det saker som omhandler samleie eller sex, islam og kriminalitet. Så hvorvidt det gjort studier på at man ser på hvor reell den interessen for å belyse et samfunnsproblem som et de facto samfunnsproblem, eller at det et insentiv om at dette vet vi genererer klikk, og det genererer inntekter, det må man også på en måte, jeg synes det hadde vært veldig interessant å se på, fordi man vet, Retriever skriver også det i analysen sin fra 2009, at tendensen etter 9/11 2001 har vært at saker som omvandler innvandrere og integrering nå dreier seg om islam. Og det ganske interessant, fordi da reduserer man egentlig individer og hva de bærere av til å være en religion. Altså man går bort fra sosioøkonomi, man går bort fra utdannelsesnivå, man går bort fra boligpolitikk, og så tenker man at okay, utfordringene knyttet til integrering og disse innvandrere som nyankomnet, det må være islam. Og det er ganske slående, fordi da tror man jo at man finner et svar i en bok som 1300 år gammel. At vi i mediene sensasjons- og konfliktdrevne får vi kanskje ikke gjort så veldig mye med, men hva kan dere som unge muslimer gjøre for å nyansere det bildet som skapes av religionen deres? Ja, altså, jeg mener jo ikke at det at pressen nødvendigvis driver heksejakt på alle mulige måter. De jo også de som gir bare litt? Samme... Nei, ikke nødvendigvis. Ja, kanskje litt, men jeg tror det går mer på at for, altså, i den undersøkelsen her så kommer det også fram at 65% av av mange av de kronikkene som kommet inn er veldig meningsbærende, ikke sant? Og det i seg selv, så når det ikke bygges på empiri og kan være bygget på som vi har sett, en del stigma, en del generaliseringer, en del artikler som setter muslimer i bås, så vil det naturligvis føles som om Aftenposten ute etter meg siden de valgte å trykke dette innlegget, når det ikke nødvendigvis alltid sånn, nettopp fordi kun det innlegget kom på trykk. Men det går med på at det veldig mange meningsbærende stemmer der ute, og da mener jeg at muslimer også bør aktivt ta like stor del i den debatten, siden det handler om islam, det handler om oss, siden jeg ikke liker å bruke også dem, parafrasen, men det liksom viktig at muslimer tar en aktiv del da, i den debatten, og jeg mener at altså, sist jeg hadde en erfaring med Aftenposten, eller med medier generelt, så følte jeg at jeg ble godt hørt, mine meninger kom godt fram, og jeg følte ikke at jeg måtte leve opp til noen kriterier eller si noe negativt for å komme på trykk, men det går... Du går ikke med hijab, vet du. Nei, altså, jeg går ikke med hijab, kanskje det det, men, altså, men jeg er kanskje ikke like populær, men det fortsatt ikke... Jeg mener ikke at journalister nødvendigvis sitter med en sånn aktiv agenda, da, for at dette kriterier de må fylles opp, som må være negativt ladet, men at ja, muslimer bør ta seg en titt på at det artikler som kommer fram negativt, og man trenger ikke nødvendigvis alltid til å ta seg til motmæle, men den beste måten å gjøre på å engasjere seg mer da, i den diskusjonen. La oss ta tak i noe av det positive i den undersøkelsen, at dette mangfoldet blant muslimer kommer godt frem. Kvinner har en like tydelig stemme i islamdebatten som menn, til tross for at de kanskje ikke har tunge organisasjoner bak seg. De stiller opp som frivillige samfunnsdebattanter. Heller ikke like mye som menn, men ikke noe verre enn ellers. Ikke noe verre, det topp. Ja. Det en fattig trøst, men ok. Føler dere at dere blir godt nok representert i det offentlige ordskiftet?
som jeg sa I stad, så mediebildet, eller de muslimene I media, de representerer ikke majoriteten. Mm. Så når man hører disse stemmene som blir fremmet, så det de som ikke I forankring med, med islam, altså det islamske miljøet, muslimske miljøet I Norge. Kan du gjenta hva det var? Ja, altså de stemmene som der ute, føler du at de representerer det mangfoldet som finnes ute I det muslimske miljøet? Nei. Føler du det representert av de som uttaler seg på vegne av islam? Nei, fordi vi må også se på at debatten går begge veier. Mm. Vi har folk som har hatt dårlige opplevelser med hijab, eller hatt dårlige opplevelser med islam, og da kommer de frem. Og det som oftest de som kommer frem. Så de andre som kanskje ikke har hatt så dårlige opplevelser som jeg, har ikke hatt dårlige opplevelser I hijab, men jeg kommer ikke frem I media like godt som dem. Fordi igjen, det handler om likeklikk. Hvem det som vil lese om en som har det helt bra? Men det mer interessant å lese om de som kanskje ikke har hatt det så bra, og så kan man generalisere gruppene etter det. Mina? Ja, en sånn konkret ting jeg ville eller har kritisert mediene for, den nevnte begrepsbruken. Og man så jo også I den ordvekslingen mellom dere to nå, så var det et sånt eksempel på det jeg mener medienes fremførelse av, hvis du da, Yama, blir en representant for mediet da. Jeg vil helt slippe. og så den internaliseringen I tilsvaret, og det bruken av ordet hijab, som for meg ganske snål, fordi vi bor I Norge, Og vi har et dekkende begrep for ordet hijab, og det skaut eller slør. Du brukte tørkle. Læstadianerne sluttet med det I norsk kontekst 1970-1980-tallet. Men man på en måte bruker begrepet, og det mener jeg med på å skape en sånn barriere. Man bruker ikke et allment norsk begrep for det. Man bruker det arabiske ordet I det norske språket, som for å distansere det fra det norske. Hva galt med det? Det heter jo hijab. På norsk så det jo et skaut eller et sjal. Men hvorfor det negativt at vi kaller det hijab? Man skaper en distanse. Du sier at personen ikke... Så du sier at man eksotifiserer I større grad, fordi man bruker et arabisk ord I stedet for å kalle det det på norsk. Og man ser også at muslimer selv I siste instans gjør det. Nå sist så møtte jeg en muslimsk samfunnsdebattant som bruker skaut eller slør, og hun sa plutselig, det var ganske forstyrrende for meg, at hun var en hijabist. Så så jeg på henne, så sier jeg, hva sier du? Hva sa du? Hva det du kaller deg? Hijabist, jeg en stolt hijabist. Og jeg bare, what? Hva en hijabist? En hijabist jo ikke, noe, ikke engang et fenomen I islam. Men man har liksom internalisert den bruken om seg selv til den grad at man også har laget en ist ut av det. Og det synes jeg synd, fordi vi vil på en måte være en integrert del av samfunnet. Og dette sier jeg med en mor som går med scout og en søster som begynte å gå med det da hun var 26. Og ikke som et angrep på de som går med det, det vet du mer om. Jeg vet det, men samtidig så det jo et mer internasjonalt, altså hijabi har blitt et mer internasjonalt, altså akkurat som feminist så har det blitt et mer internasjonalt anerkjent begrep, så jeg forstår jo den personen, men samtidig så bruker jeg jo I sånne sammenheng, så bruker jeg jo gjerne ordet tørkle, fordi det handler jo om å avmytifisere hva på en måte hijaben min står for, men samtidig så skal man jo som et individ I Norge I dag stå til ansvar for veldig mye rart, basert på det folk har lest I media. Altså jeg har måttet svare på ganske mange rare spørsmål I forskjellige arbeidsplasser, basert på det, den skoleringen de har fått om islam I det vanlige nyhetsbildet, og det bekymrer meg ganske mye, fordi Hvis du som ung muslim og som har vokst opp I Norge blir møtt av en del av de holdningene jeg har blitt møtt med, så blir man jo litt bekymret, for da må man jo, ikke sant? Man må jo gå til kilden, man må gå til Google for å lære om islam hvis du ikke har foreldre. Og veldig mange foreldre har jo på en måte ikke et sånt bevisst forhold til hvordan de lærer barna sine dette, I hvert fall de voksne som kom til Norge. Altså, det jo litt annerledes med oss som kanskje har oppvokst I Norge og som har erfart en del ting. Men som ungdom så går man jo og skal søke til kilden, og kilden kan være ganske farlig. Og det mener jeg jo at der har vi et, kanskje et større ansvar som
unge norske muslimer enn å svare Hansen I en eller annen kommune som har veldig lyst til å mene noe om tørkelet mitt og hvorvidt jeg skal få lov å stille til valg for SV fordi han har, mener jo at men du muslim, du kan jo ikke mene dette, og dette sånne telefoner som vi minoritetspolitikere gjerne får Ok, Nisam, før vi går videre til neste tema Ja, så jeg bare sitter og undrer meg litt sånn, må vi bruke et norsk begrep for å akseptere hijab I samfunnet? Men vi snakker norsk. Jeg skjønner ikke det, den, hvorfor vil man, det ikke litt ironisk at man bruker et arabisk ord når man har et dekkende ord for det på norsk? Indoeuropeiske språk har brukt mange låner fra arabisk. Det gjør ikke det mindre indoeuropeisk av den grunn. Ja. Så, men Mina, ikke, for å dvele litt ved dette da, det jo ikke bare et tørkle, for hvis du snakker med de som bruker hijab, for dem det en livsstil. Det jo mye mer enn bare et tørkle. Blir det ikke for enkelt å kalle det bare et skaut? Nej, for jeg tror det enklere å gjøre det andre veien, som det nå blir sagt her, så ønsker man på en måte ikke at noen skal si at jeg representerer muslimer I Norge. Mm. Og da kan du legge mye mer I det den andre veien, enn dersom man på forhånd definerer at hijab så veldig mye, og det velger du å ikle deg, altså ser jeg på deg som en representant, enten for det Hege Storhaug mener en totalitær ideologien av islam, fordi hun deler muslimer da I de fredelige som går uten skaut, og de som tilhengere av den totalitære ideologien, og de det går da med skaut. Så det, det handler på en måte om å avvæpne og avmystifisere, at, og ikke minst også knytte det til at det også har vært en del av norsk kristen kultur, Altså at bunadene også har dette skautet som et tillegg eller en integrert del av drakten. Men hvis man insisterer på å bruke et arabisk ord, så tror jeg veldig mange av de som ubevisst eller bevisst gjør det, også med på å skape en distanse til hvor uskyldig det plagget faktisk For det, til syvende og sist så det bare et klesplagg, men det virker som om det ekstremt mye mer.